For lenge siden bodde en gammel kvinne på en liten gård i California. Hun hadde jobbet hele livet sammen med mannen sin. De hadde en gang hatt et stort landområde, maisåkre og mange dyr. Etter at mannen hennes døde, ble livet vanskelig. Knærne hennes gjorde vondt, og hun beveget seg sakte. Datteren og svigersønnen bodde hos henne. Datteren hadde forandret seg. Hun var utålmodig og ofte sint. Svigersønnen var lat og så mesteparten av dagen. Den gamle kvinnen prøvde fortsatt å hjelpe, men hun var sliten. En natt hvisket det unge paret i mørket. Hvis vi fortsetter sånn, kommer vi til å sulte, sa mannen. Datteren svarte, mor må dra. Vi trenger dette huset for oss selv. Neste morgen hørte den gamle kvinnen høye lyder. Hun gikk ut og så klærne, teppene og skoene sine kastet på bakken. Datteren sto der, kald og stille. Mor, du må dra, sa hun uten å se på henne. Hendene til den gamle kvinnen skalv. Dette er mitt eget hus, hvisket hun. Men døren ble lukket rett foran henne. Hun satte seg på trappen og gråt til kvelden. Det paret ikke visste, var at hun og ektemannen hadde spart penger i årevis. Hun hadde gjemt dem i en steinkiste ved den gamle innhegningen. Den natten gikk hun dit, flyttet på steinene og fant sparepengene sine. Med disse pengene kunne hun begynne på nytt. Hun gikk til neste landsby. En vennlig gårdsfamilie kjente henne igjen og ga henne mat, te og et lite rom for natten. Neste morgen spurte hun om det var land til salgs. Ja, det var det. Hun kjøpte et godt stykke land. Med hjelp fra naboene bygde hun et solid trehus. Hun plantet mais, holdt høner og levde et fredelig liv. En ung nabogutt hjalp henne ofte med arbeid. Han var respektfull og snill. I mellomtiden ble datteren og svigersønnen stadig fattigere. De jobbet ikke, og huset deres brøt sakte sammen. Hagen grodde igjen av ugress. De kranglet ofte. De trodde fortsatt at den gamle kvinnen ikke hadde noe. En dag gikk svigersønnen langt av sted for å finne arbeid. Han kom til en vakker, ny gård og banket på døren. Den gamle kvinnen åpnet. Du, sa han sjokkert. Ja, svarte hun rolig. Han ba om arbeid og sa at han ikke hadde penger eller mat. Hun gikk med på å ansette ham, men med en betingelse. Du må ikke fortelle datteren min at denne gården er min. Han nikker raskt. Jeg lover. Han jobbet hardt hver dag. Den gamle kvinnen behandlet ham aldri dårlig. Hun spurte bare, hvordan har datteren min det? Han svarte alltid, hun har det bra. Selv om hun ikke hadde det. En morgen fulgte datteren etter ham. Hun ble overrasket over å se en så stor gård. Hun gikk inn på tunet og så moren sin. Du har alt dette mens jeg lider, ropte hun.
Når du ferdig med å rope, kan du snakke til meg, sa den gamle kvinnen stille. Datteren krevde penger, huset, alt hun kunne få. Den gamle kvinnen ga henne bare noen få mynter og lukket døren. Paret sløste bort pengene raskt. Snart solgte de sitt gamle hus og land. De trodde de ville arve den nye gården når den gamle kvinnen døde. Men hun hadde allerede tatt sin beslutning. Hun skrev et testamente. Gården min skal gå til gutten som hjalp meg da jeg ikke hadde noen. Datteren min skal ikke få noe. Da hun døde, begravde landsbyen henne med respekt. Datteren og svigersønnen kom for å kreve gården, men naboene fortalte dem sannheten. Alt tilhørte nå gutten. Sjokkerte og skamfulle forlot paret landsbyen. Ingen så dem igjen. Så, venner, husk dette. Selv når mennesker forsøker å trykke deg ned, kan du reise deg igjen. Verdien din bestemmes ikke av dem som behandler deg dårlig. Med mot og selvrespekt kan du bygge livet ditt på nytt. Godhet vokser. Grådighet ødelegger. Velg styrke. Velg verdighet. Velg din egen vei videre.